is happening? Nada. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag har vi litt sånn høststemning her, og Bingo med, som dere ser. Den videoen her tenkte jeg skulle være litt sånn der september-haul. Litt sånn ting som jeg har kjøpt i det siste, og ting som jeg på en måte har testet ut og funnet ut at jeg vil dele med dere. Så jeg tenkte bare, hvorfor ikke bare samle alt i en video? Jeg har litt forskjellige ting her i dag. Jeg har klær, jeg har sko, jeg har dagbok, godteri, liksom. Jeg har egentlig ganske masse forskjellige, så jeg tenker egentlig at vi bare setter i gang med en gang. Men før vi setter i gang med videoen, så må du huske å abonnere på kanalen min, og gi denne videoen her en tommel opp, hvis du liker den. Den første tingen jeg vil vise dere er en dagbok. Den har jeg kjøpt på Amazon, og det er ikke en hvilken som helst dagbok. Dette er faktisk en planlegger, Law of Attraction dagbok, en sånn der Affirmations dagbok. Altså, jeg har faktisk hatt lyst på denne boka her i over et år, men jeg har bare ikke fått ut fingeren og faktisk kjøpt den. De som kjenner meg vet at jeg er veldig inn i det, alt det der med Law of Attraction, og det å kunne tiltrekke seg alt man vil, alt man tenker på og fokuserer på. Liksom at hvis du går ut i verden og har en positiv innstilling, så tiltrekker du deg positivitet, mens hvis du er veldig negativ og sender ut negative ting, så er det det du tiltrekker deg også. Så jeg har jo en fast morgenrutine, hvor jeg liksom skriver ned sånn 5 eller 10 ting som jeg er takknemlig for i livet mitt. Og det hjelper for at jeg starter dagen med en veldig sånn positiv syn på ting da, rett og slett. Så her står det at den her skal få deg til å få mer produktivitet, bli gladere, altså få mer lykke, få mer fokus, manifestere suksess. Inni her så er det veldig mye du skal fylle ut før du liksom begynner å planlegge, som for eksempel hvor du er i livet nå, hva dine topp 50 mål er. Men altså, selve dagboka ser sånn her ut. Du har liksom masse forskjellige tider hvor du kan skrive ned hva du skal gjøre til enhver tid. Prioriteringer, altså hva som trenger mest prioritering, hva du kan på en måte utsette. Du får med en haug av klistermerker. Du får med også et skriv på hvordan du bruker den boka her. Så ja, det her er faktisk en sånn bok som jeg kunne tenkt meg å ha faktisk lagd selv i fremtiden. Jeg bare elsker å ha dagbøker, jeg elsker å skrive ned ting, jeg elsker å planlegge. Så er den egentlig bare skikkelig fin i tillegg. Så jeg er veldig glad jeg kjøpte denne boka her. Den er liksom mye mer enn bare en planlegger. Hørte du vafse ute? Hæ? Vafsen er bare ute. Den er ikke farlig. Nei. Greit, den neste tingen som jeg hadde veldig lyst til å vise dere er den flaska her. Den her har jeg også kjøpt på Amazon, og den var veldig mye større enn jeg trodde. Og den flaska her har jeg faktisk sett veldig mange steder, og jeg lurte skikkelig på hvor man fikk tak i de. Men den her er altså fra Amazon, og det er 2 liter. Den har forskjellige sånne timestamps, sånn at det står liksom klokka 7, klokka 9, 11, og så hver andre time. Og så står det liksom sånne der forskjellige motivasjonsquotes nedover det her. Ja, du får litt sånn der motivasjon hvis du prøver å drikke mer vann, sånn som jeg gjør. Og så har den et håndtak her, og skikkelig fin. Og forresten, det her er ikke en flaske jeg kommer til å bruke på trening, men bare sånn jeg har hjemme som jeg bare sipper av liksom når jeg er tørst. Veldig fornøyd med den her. Godt kjøp. Godt kjøp. Vil du gå? Du kan få lov til å gå. Greit, da skal vi over til litt klær, og den delen av denne videoen her er i samarbeid med Chiquelle. Altså, jeg føler at noe av det beste med høsten er jo klærne. At man kan gå med store, deilige gensere, det er noe av det beste. Så fra Chiquelle så har jeg valgt meg ut 4 høstgensere som er så fine. Og på de genserne her forresten så har jeg en rabattkode til dere, som er VIBE20, og den gir dere 20% rabatt hos Chiquelle. Den første genseren jeg valgte ut er denne fluffy genseren her, altså. Hvor digg ser ikke den her ut? Den er fluffy på utsiden, den er fluffy på innsiden. Den er skikkelig oversized, men jeg tok den her, jo jeg tok den i small faktisk. Så den er liksom, skal man si, naturlig oversized. Den har også lommer her, og den har knyting nederst i livet her. Så den var bare så søt, og jeg kommer til å bruke den her så mye, fordi at jeg seriøst elsker store, kosete gensere. Den neste genseren fra Chiquelle er en cardigan, og den her tok jeg i fargen Faded Green. Og det her er one size, så den her er bare en størrelse på. Men den ser altså sånn ut. Den er litt sånn, altså den er ikke kjempelang, men den er ikke kroppa heller på en måte. Og så er den oversized i skuldrene og armene. Og så har den de fine knappene her. Materialet er også sånn ribbed, og det liker jeg veldig, veldig godt. Så den synes jeg bare var skikkelig søt og fin å ha nå i høst.
Den neste genseren her er en oversized college genser. Når jeg så den genseren her, så syntes jeg den var så fin. Jeg så den på Instagramen deres for første gang. Og jeg skjønte at den er veldig, veldig populær, fordi jeg har solgt så mange av den. Dette er da en Malibu college genser. Altså, se hvor kul den her er. Den er så fin. Så den her tok jeg også i størrelse small, og det gjorde jeg fordi at den er oversized naturlig, den her også. Og den har da sånn strikk i ermene, og så har den veldig sånn fluffy stoff på innsiden, så den er ikke sånn hard og ekkel å ha på seg. Og så synes jeg var sykt kult med den røde fargen sammen med svart, så den er jeg veldig, veldig fornøyd med. Den siste genseren ligner egentlig veldig på den jeg har på meg nå. Dette er en sånn kroppa hettegenser, og det er den her også. Den her tok jeg faktisk i medium, fordi at jeg synes den så litt kort ut på bildet, og jeg vil veldig gjerne at chilleklær og koseklær og sånne ting skal ikke være for trangt eller for kort. Det er noe som irriterer meg veldig. Men den her er altså glidelås, og også veldig sånn mykt stoff på innsiden. Og jeg tok den her som er litt sånn der, sånn beige-aktig, men de har også den som er litt sånn lysegrå. Men jeg synes den her var veldig fin, så veldig glad at jeg tok den. Så det var det jeg valgte fra Shekel denne gangen her. Husk koden min VIBE20, som gir dere 20% rabatt på alt fra Shekel. Og Shekel shipper altså tollfri til Norge. Den neste tingen som jeg nylig har kjøpt meg, er nye treningssko. Og det her er da Adidas NMD-sko, som jeg har hørt så veldig mye bra om, og at de er veldig gode å trene i, og jeg synes de var veldig, veldig fine. Det eneste er at jeg tror jeg må ta en størrelse opp i de her, for de var bitte litt for trange, tror jeg. Jeg skal prøve de et par ganger til. Jeg har ikke prøvd de på treningen nå, på grunn av det at jeg kanskje skal bytte størrelse. Men de kjennes veldig, veldig gode å ha på seg. De har sånne stropper bak her, så det er mye lettere å få på skoet. Og det her er da i fargen Off-White, tror jeg det er. Men jeg synes de var superfine, og jeg gleder meg skikkelig til å begynne å trene med de her. De er dessverre utsolgt fra akkurat den nettsiden jeg kjøpte de, men jeg skal se om jeg finner en annen nettside som jeg kan linke ned i infoboksen. En annen favoritt som jeg har fått i siste er de to her. De her heter Beast of Nature, og det her er altså godteri som har mye mindre sukker, altså de har nesten ikke noe sukker. De her er søta med honning i stedet for vanlig sukker. Så de har litt honning, litt sånn agar, det er en sånn naturlig søtningsmiddel, og så har de 1 gram hvitt sukker, så de er så mye sunnere enn vanlig godteri, og de inneholder mindre enn halvparten av kaloriene til vanlig godteri, og de smaker så godt, altså de smaker ikke som sånn der sukkerfritt godteri. De smaker veldig naturlig, har veldig sånn god naturlig smak. Og de smakene jeg har valgt ut er lakris og bringebær. Og de var altså skikkelig gode. Sånn ser de da ut. Altså, de her er helt perfekte for å, hvis du har litt sånn søtsug, men du bare vil ha liksom noe. Anbefaler de her. Da skal vi over på treningsklær, og som dere kanskje vet, så har jo Able nylig lansert den kolleksjonen her, som er da Speckle-kolleksjonen. Jeg synes de vestene her var så kule, de er liksom lengre enn vanlige sports-BH-er. Jeg bare synes de var veldig, veldig fine, og veldig flatterende på. Og tightsen har da veldig sånn glatt stoff på en måte, men det er fortsatt ganske tjukt, vil jeg si. Og så har den en bitteliten sånn der booty scratch. Og de fargene som jeg har valgt i de her er den her lysegrå, den mørkegrå her, og så valgte jeg også raspberry. Jeg følte at alle de fargene her var sånn perfekte høstfarger. Altså, det ser så fin den fargen her er, men den ser mye rødere ut på videoen. Den er definitivt mer rosa i virkeligheten. Så jeg er veldig fornøyd med den kolleksjonen. Jeg har sizet opp i egentlig alle plaggene, bortsett fra sports-BH-ene. Så sports-BH-en er jeg small i, og resten har jeg tatt medium i. En annen kombinasjon som jeg er veldig, veldig glad i, og som passer perfekt nå i høst, er den her, som er Reflex-kolleksjonen. Dette er da en shorts og sports-BH. Og den fargen her er så sinnssykt fin. Og jeg er bare veldig glad i å ha på meg shorts på leg day, selv om det begynner å bli kaldt ute. Jeg liker å ha på shorts og en liksom oversized t-shirt. Jeg føler det er den perfekte beintreningsoutfiten. Og altså, se på ryggen på den BH-en her. Den er så fin, og den gir, jeg vil si, medium til god støtte. Og hvis du er veldig glad i nøytrale farger, sånn svart og grå og sånne ting, så vil jeg anbefalt ombre-kolleksjonen. Og Able kom jo veldig nylig ut med crop tops til den ombre-kolleksjonen, for den har de hatt egentlig ganske lenge. Men nå kom de ut med crop tops, og det synes jeg er helt perfekt. Det eneste jeg vil si om de her er, de er ganske korte i hvert fall, vil jeg si. Så kanskje size up hvis du planlegger å kjøpe de her. Og så har de også kommet med en ny farge som er
svart og grå. Så den starter altså sånn svart her og ender opp med å bli grå ytterst i beinet. Og her har vi også crop-toppen til den. Så det synes jeg er skikkelig kult at de kom ut med crop-tops til de tightsene og shortsene. Fordi jeg er veldig glad i den kolleksjonen. Det er en veldig stretchy og behagelig kolleksjon. Så det var da litt sånn høstetreningstøy. Som sagt, de linkene kommer til å ligge i infoboksen. Det dere var alt jeg ville vise dere for den gangen her. Jeg håper dere likte videoen og synes det var litt gøy med litt sånn annerledes video den gangen her. Hvis dere liker sånn her type videoer, så gjerne la meg få vite det nede i kommentarfeltet. Og gi videoen en tommel opp hvis du likte den. Husk også å abonnere på kanalen min hvis du ikke gjør det allerede. Og så kan du også kommentere i kommentarfeltet hvis du har noen andre ønsker til videoer du har lyst til å se i fremtiden. Og husk også at alle tingene jeg har snakket om i dag ligger nede i infoboksen. Hva tenker du, Bingo? Skal vi si ha det? Tusen takk for at dere så på denne videoen her. Vi ses i neste.